1000! Wow! 3000 abonnenter! Det er sykt! Tusen takk! Jeg er sykt ydmyke. Det er veldig gøy. Vi er skikkelig stolte. Ja. Det er helt utrolig hvordan vi har fått 3000 abonnenter på YouTube. Ja, det er veldig sykt. Er du glad i fansen din? Ja, jeg elsker fansen. Dere betyr så utrolig mye. Det er så gøy å spille med dere. Helt utrolig hvordan dere har fått oss til 3000 abonnenter. Wow! Det er helt utrolig! Da skal jeg spise en sånn goldfish. Hva synes du om den? Den var ikke god. Ja, da hadde jeg spist den akkurat. Gjorde du ikke? Ja, Simon glemte å filme. Det kommer en 3000 abonnenter spesial, og der er det en giveaway! Yay! Så det her er egentlig en takkevideo. Tusen takk for 3000 abonnenter. Det betyr sykt mye. Da tror jeg vi sier ha det, så gjerne del videoen med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!